nyte med den. Og så tar den på yes. Åh, der ja. Sånn her. Vet der ja. Og så presser du forsiktig. Åh. Det nydelig arbeid. Kristendommen. Det fantastisk. Det Davidstjerna. Oi, oi, oi. Se, vi kan lage sånne istapper. Ja. Vi burde ta hele, hvis du setter her. Kan du ikke? Det masse sånne fine frukter. Kom an, Greta. Hva det holder, da? Vi kunne få denne dagen her i dag til å lage årets pepperkakehus. Ja, det blir det, vet du. Se her, detaljarbeid. Denne gruppa her har... Stort potensial. Ja, det her er nydelig, Mikael. Det blir fantastisk. Vakkert. Jo, så må du ha en sølv der. Ja. Så bra med limen. Sølv er nedlagen, ja. Ja. Vi hadde brukt gull hvis det var det. Vikingene var glad for bronse. Er det tallene på plassen? Der er julestjerna på plassen. Jeg trenger ikke ha like mange mønner. Vi kan ta tre da. Vi ser på myssen her da. Han kommer så. Yes. Skal vi ha noe mer på mønner? Skal jeg si hva vi brukte? Vi kunne også stige på siden. Superklassen! Ja.